Nothing built can last forever, and every legend, no matter how great, fades with time. With each passing year, more and more details are lost, until all that remains are myths, half-truths. To put it simply, lies. And yet, in all the known universe, between here and the far lands, the legend of the Order of the Stone endures, unabridged as self-evident fact. Minecraft er et av verdens mest solgte spill. Selv om det er et relativt simpelt spill, uten noe særlig grafikk og nærmest ingen story. Og nå er det laget et storybasert spill av Minecraft. Du tenker vel, hva i hjelp pakka kan et sånt spill til story være? Vi tar det fra start. Minecraft Story Mode er et spill utviklet av Telltale Games, som er kjent fra spilltitler som The Walking Dead, Game of Thrones, Tales from the Borderlands og mange andre titler. Minecraft Story Mode er et spill delt opp i 5 episoder på ca. 2 timer per episode. Episode 1-4 er ute, men episode 5 har enda ikke kommet. Men episode 4 kan fungere som en type avslutning uansett. Nå til det real stuff. Det er tid for å snakke om det det egentlig handler om, Minecraft Story Mode. Minecraft Story Mode foregår i en tolkning av Minecraft-universet. Hovedpersonen Jesse legger ut på en reise med vennene sine for å finne The Order of the Stone, som består av Gabriel, Magnus, Elegard og Sorin, som er 5 legendariske eventyrere som redder Minecraft-verdenen. Jesse er beskrevet som en nybegynner av Minecraft, som fremdeles lærer seg å bygge og crafte. Spillet inneholder en rekke steder originalspillet Minecraft også har, blant annet The Nether, The End og Farlands. Farlands er slutten av Minecraft og fjernet i de nyere versjonene av spillet. The Order of the Stone ble splittet opp etter siste oppdrag, som var å ta knekken på The Ender Dragon, som regnes som slutten av Minecraft, og dermed blir noe av jobben til Jesse å gjenforene The Order of the Stone på nytt, for å bli kvitt The Witherstone, som er en stor wither som sluker opp verden, som da er fienden her i dette spillet. Minecraft Story Mode er en storybasert spillsjanger som går mye ut på å gjøre valg som har konsekvenser senere i spillet, og dermed får du frem ulike historier og gjør spillet verdt å spille flere ganger. Starten av spillet inneholder en rekke uviktige valg som ikke har noe særlig å si. Og storyen starter veldig flat og griper meg ikke med en gang. Men jo lenger jeg kom inn i spillet, jo bedre blir historien. Utover i de senere episodene griper spillet fatt i store deler av følelsespektret, og jeg blir revet med i historien. Men enkelte steder får du valgmuligheter der alle valgene betyr nøyaktig det samme, men det er bare skrevet på 4 ulike måter. Og det er utrolig irriterende å vise latskap. Og i tillegg, kameravinklene i spillet er noen ganger helt på trynet. Du får ingen kontroll over kamera og ser ikke hvor du går. Og det er få ting som er verre i et spill enn dårlige kamerabevegelser. Hallo, jeg vil helst gå der. Hallo, jeg vil se der. Hallo, kom her. Hallo! Det tar sin tid å knytte seg til karakterene, men grisen Ruben gjør en god jobb etter hvert og blir en viktig del av spillet. Og Ruben er nok flere sin favorittkarakter, han er i alle fall min. Dette spillet kan også skape grusomme og triste øyeblikk. Det er 6 Jesse'er å velge mellom.
Det er bra at du får litt valgmuligheter, og at du kan velge om du vil være gutt eller jenta. Men de ulike karakterene, eller kjønnene, påvirker ikke historien et gram. Og det er noe jeg ville sett, for å få fram ulike særtrekk og lignende. Spesielt når hele spillet går ut på historien, både i selve spillet og rundt karakterene. Spillet kunne tidligere gitt viktige valg, og flere viktige valg. Kamerabevegelsene kunne vært bedre, men historien forbedrer seg radikalt utover i spillet, og jeg storkoser meg når jeg sitter og spiller det. Det var stilig å se en sånn vri av Minecraft, og å oppleve hvordan ting man ikke tenker på fungerer når det er grundig animert i forhold til det det er i Minecraft. Det var en kjekk opplevelse som var greit gjennomført. Det var verdt pengene, men det har et forbedringspotensial. For jeg savner spesielt Telltale Games-humoren fra de andre spillene deres. Dette er selvfølgelig bare en liten bagatell, og derfor gir jeg spillet et sterkt terningkast 4.